Hei, jeg er Ed. Og jeg er Bear. Og dette er episode 2 av Menn mot natur. Velkommen til Menn mot natur. Menn mot natur! Pip, pip! I dag skal vi finne magiske tre og forske litt mer på naturen. Derfor skal vi gå den veien opp i skogen. Da er det bare å starte. Det er en sump her, med en farlig krokodille der borte. Vi skal prøve å komme oss over, så skal vi drepe den. Jeg tror jeg kan en vei over, Bjørn. Ok, jeg følger etter. Vi går her, så går vi her. Og vi kan i hvert fall ikke gå rundt. Der er det mange krokodiller. Så vi må over. Kom, Bjørn. Vi går på øya. Oi, det var nesten. Her er det. Her er treet. Det er en ape der. Jeg føler meg mye bedre allerede. Og for å bli friskere, så må vi spise gummibjørnene. Men apen vokter dem, og han kan være sinna. Veldig sinna. Vent! Hva er det? Skyter han. Om da detter gummibjørn... Jeg kommer an. Har du med skudd? Jeg kan få det i øya! Jeg tror ikke... Du bommer. Det funker ikke. Han bommet strikker. Det her krever tålmodighet. Abu vil ikke angripe, så lenge han skjønner at vi ikke angriper. Det var da som bare... Der! Han døde! Vi tar gummibjørnene! Gå hjem! Ah, nå døde. Nå føler jeg meg mye bedre! Visste du begge? Nei. Det er den til deg. Endelig. Ja! Vi klarte det. Vi klarte å motstå de forferdelige bananene. Som du fant! Ed! Ja! Civilisasjon! Vi må komme oss ned dit! Vi kommer oss rundt stupet. Eller... rundt.
ok. Det har vært veldig tøft her ute i den norske villmarken. Mange opplevelser. Men nå er det på tide å gå hjem og finne fram godteriskåla. Lørdagskveld. Hva sier du, Ed? Det blir deilig. Ikke skru av, for det kommer bloopers.